Velkommen tilbake til Okse. Velkommen til dere. Velkommen til deg, Ernst. Takk. Ernst Eielsen. Han har med seg gitaren, for han skal synge en låt fra den nye EP-en sin for oss. Du, hvor lenge har du suttet hjemme nå og kreert ny musikk? Lenge. Lenge? Åravis? Ja, det det. Altså, så noen ganger at jeg på jobb faktisk hos, så må jeg svinge av i busslomma, og så kommer jeg på noe som jeg skriver. Så det har holdt på med alltid, egentlig. Hele tiden? Hele tiden. Du, i fjor, du har jo holdt på lenge, men i fjor så begynte du på en måte for alvor å finne deg selv musikalsk. Mm. Du gjorde noen endringer. Ja. Først skriver jeg jo på norsk da, eller på dialekt. Men ikke sånn Kav Haugesunds Kreller på en måte. Jeg er ikke det, men skriver på dialekt. Så har jeg på en måte funnet stemmen min litt mer neddempet, føler jeg. Har det ikke sånn behov for å skrike, kanskje, så mye sånt. Hadde du det før? Ja, jeg har vel det. Jeg har vel gjerne alltid hatt det. Men nei, det var vel samboeren min som sa at hun likte meg bedre når jeg sang litt nedpå. Og så tok jeg det litt videre, så fant jeg på en måte nye greier. Føler jeg selv i hvert fall at det låter litt annerledes. Litt varmere, kanskje. Mm. Jeg synes det litt koselig, for Ernst sa til meg her i dagen at han synes selv også at det var ganske behagelig å høre på nå. Det litt fint det, når du kan si det. Ja. Og kom til stykket da. Ja, må det. Du liker jo selvfølgelig musikken din. Ja, jeg prøver ikke å skrive låter som jeg ikke liker. Nei. Jeg gjør ikke det, altså. Nei. Men du, hva har du skrevet om denne gangen? Hvor er du nesten i livet, kan man si? For det er vel ofte det som kommer ut igjen til toner. Ja. Ja, det er jo ikke så mye glede, egentlig. Litt sånn dystre, kanskje. Litt sånn melankosk, men det er liksom hvor livet er nå, og hva du føler, og like at det skal være trygt og godt. Og det er komplettert, tror jeg. Du blir voksen. Hæ? Ja. Jeg ser dårlig, hører dårlig, alt dette. Det er høsten. Ja, det er høsten som kommer på skikkelig. Litt mer nedpå. Jeg kom på, du hadde en sang til faren din, en sang til pappa, mm-hmm. en litt sånn hjerte, litt triste sang, som du har tatt med deg videre nå, men du har gjort noe med den, du har fått hjelp. Ja, jeg har det. Jeg skulle skrive en norsk tekst til den, for den var på engelsk da, Time to Meet heter den, men det fikk jeg ikke til, for jeg hang meg for mye opp i originalteksten. Så da tok jeg kontakt med Stine Prøysen, som jeg kjente, som bor i Sverige. Så skrev hun norsk tekst for meg. Det er jeg veldig glad for. Det er veldig fint. Nå kan du faktisk ha selveste Prøysen-navnet på... Prøysen. Eielsen Prøysen, står det på det. Oi, det henger jo litt høyt. Ja, kult det. Ja. Du har en annen som kanskje ikke henger så høyt enda, men som er litt gøy å ha med. Du har med flere lokale krefter. Ja, jeg har det, altså. Den ene titelsporet da, Føle på kroppen. Da hadde jeg en idé når jeg skrev låten at det gjerne er noen barnakor. Og så fikk jeg datteren til Harald Vang, Melissa, på 6 år, så hun er mye å kore på den. Koselig. Jeg har hørt deg litt på nærradioen nå i det siste, disse nye sangene. Og så har jeg bedt deg velge en som du skal synge for oss. Mm. Hva har du valgt? Trygg for alt. Det er første sangen på EP-en. Hvorfor valgte du den? Jeg synes det er den jeg liker kanskje best på EP-en selv. Mm. Jeg har noe med teksten og hele feelingen på låten. Og, ja, litt sånn varm og god låt, føler jeg. Mm. Kan jeg lene meg tilbake nå da, sammen med de andre, og så bare kjenne at vi kan være trygge og at det er noen som passer på oss? Ja. Det høres herlig ut. Den tar vi med oss, inn i Elgå. Måtte den bli god for deg og for dere, og så snakkes vi igjen når det er hverdag. Nå skal Ernst gjøre seg klar, og så skal jeg synge Trygg for alt. Når høst og vind herjer som verst, og alt føles mørkt og kaldt. Når kroppen min ønsker sitt, og jeg trenger å puste litt, da kan jeg kjenne deg overalt. Trygge hender og kjærlighet som er blitt fortalt. Vi fylles opp med så fine ting. Du og jeg, vi slipper bare godhet inn. Jeg kjenner deg overalt. Varme hender og du, så gjør meg trygg for alt. Når vanskelige ting bare springer fritt,
rota til i livet. Når løgne tanker virrer rundt, og ting bare faller i sundt, da kan jeg kjenne deg overalt. Trygge hender og kjærlighet som er blitt fortalt. Vi fylles opp med så fine ting. Du og jeg, vi slipper bare godhet inn. Jeg kjenner deg overalt. Varme hender og du, så gjør meg trygg for alt.